Lisjonens lokale nyheter. Vi legger jo så veldig skylda på vår eminente produsent Marius Torgersen, selv om det ikke er Marius Torgersen som er her i dag. Det er klart, det er Marius Torgersen som skal få det. Ja da, så det er bra det, Marius. Ja, bra det. Når du sitter og hører på et eller annet sted, at du klarer å fjernstyre. Fjernstyre feil. Feil, det er, ikke, det er godt gjort. Under flagget alkohol har vi en liten nyhet i Finnmark. Ja. Og dette er, ja, det fremstilles som en nyhet, men er det det. Elever drakk hjemmebrent på skoletur. En svært alvorlig hendelse. Ikke en svært uvanlig hendelse, eller? Nei, det hørtes ut som egentlig trøndering, ja. Ja, trøndering, bare at det er litt lengre. Det står, ja, det er hentet fra, det er fra Trønderavisa, så det er ren trøndering. Ja, den skal til i krøke som god trønder skal bli. Et knippe elever ved Egge ungdomsskole i Steinkjer hadde med seg alkohol, og flere skal ha konsumert alkohol under en utendørs skoletur nylig. Nei, du kødder! Er det sant? Jeg trodde det var det skoletur var til for, ja. At det var, man skal debutere på alkoholfronten. Det var ungdomsskole også, så det er jo på, måte, på riktig tidspunkt. Ja, ja. Så da kom hjemmebrent. Hvor eller hvordan de har fått tak i det har vi foreløpig ikke funnet ut av, sier rektor. Egge ungdomsskole har sendt ut en melding til foresatte hvor de bekrefter at det ble konsumert alkohol i løpet av turen. Rektoren poengterer at de tar saken på høyeste alvor. Svært alvorlig hendelse. Slike hendelser er alltid trasige, og den har gjort at turen får en annen valør enn den kunne ha hatt. Skolen har brukt mye tid på å skaffe oversikt over hva som har skjedd. De har jo funnet ut hva som har skjedd. De har drukket alkohol på skoletur. Ja, det, og det har vært hjemmebrent fordi dere er fra Steinkjær. Ja, det står jo i stillingsbeskrivelsen til ungdom generelt, og i hvert fall trønderungdom. Jeg ser ikke helt nyhetsverdien av dette her. Nei, det er. Du, vi skal videre til Det var ikke flatfyll engang, står det. Hæ? Det var ikke flatfyll engang. Ingen skulle pumpes. Det var ingen som var synlig beruset engang. De har ikke engang fullført. Det er jo ikke trønder, dette er flaut. Skammelig. Det er derfor det er en sak. Ja, derfor det er en sak. Trønder var ikke trønder. Nei, trønder var ikke merkebart beruset. Nei, det er jo mye. Hva skjer med ungdommen? Nå skjønner jeg. Vi drar videre til Lågendalsposten, ja, som har en helt egen ingress. Ja. Bevernytt. Ja, da vet du at det er et område med en del bever. Bevernytt? Ja. Altså, jeg føler det er veldig riktig at det er Lågendalen, synes... altså, for der borte er bever. Altså. Ok, hva, da må vi inn på Bevernytt og se hva det de melder om bever i dag. Ja. Denne karen satset på ospebark til kveldsnacks. Oi. Lågendalsposten har som kjent tradisjon for beverstoff. Flott, flott, flott. Det er ok, jeg var ikke helt klar over det. Nei. Ettersom det har vært en lang tørkeperiode hva angår denne gnageren i våre spalter, er vi glade for å kunne presentere et eksemplar hjemhørende i rollag i Numedal. Holdt seg til trafikkreglene. Han heldt seg godt utenom den hvite stripa, opplyser Even på kav-rølling-dialekt. Hva beveren gjorde ettermiddag har vi ikke sjekket, men etter hva Lågendalsposten erfarer, dreier en tradisjonell beverkveld seg om å slakke i hytta med en pinne. De setter seg inn i beverens sinn, altså. Lesere som har fulgt med Lågendalsposten har kanskje fått med seg stoff om de nye, noe mer urbane bybeverne. Nylig kunne vi også bringe film om en grevling ved gamle Norge Pub i 17. mai-gata. Ja. Så her nedover kan du lese flere saker om bever, ja. Beverproblemer i byen, beverdebatten er en egen sak, og velkommen til Beverbyen Kongsberg. Trivelig, synes jeg. Bra med bever. Ja, bra med bever. Så skal vi til en bokstavlig talt bizarr hendelse, Johan. Gjestalbuen, et av de kulere navnene på en blekke, synes jeg. Gjestalbuen. En bizarr hendelse, hva skal det handle om? Jo, det er bier. Det er bier, ja. Da. Kongeparken fikk seg litt av en overraskelse da de skulle hjem fra Kongeparken. Solen skinner om dagen, og flere tar derfor turen til Kongeparken, som nylig sesong åpnet. Lørdag var det nok også en fin dag for noen av de besøkende av parken, helt til de skulle hjem. I politiloggen fra lørdag melder nemlig politikontaktet Trine Helland om en bokstavlig talt bizarr hendelse. En melder hadde parkert ved Kongeparken, men da han skulle hjem var bilen full av bier, forteller Helland. Politiet kunne ikke stort hjelpe med nettopp det problemet, men fikk i det minste varslet kyndige folk som kom til stedet og fikk biene bort. Bier i bil der, altså. Det var bizarrt. Det var bizarrt, altså. Vi skal til TV 2. Ja. Brunkeberg ble plutselig til Runkeberg.
wow, det drøyt, ass. Hva har skjedd, Johan? Nei, dette helt du. Bygda Brunkeberg fikk plutselig en helt ny betydning etter at noen tok seg friheten til å fjerne en bokstav fra skiltet. Det ikke deilig at de holder på med det enda? Det elsker jeg, det har alltid vært sånn. Jo, selvfølgelig. Det finnes flere steder i Norge med litt uvanlige navn, som blant annet Kjæring, Ræva, Driteren og Spermbanken. Noen ganger kan også kreativiteten skape nye, morsomme stedsnavn. Ja, ja. I dette tilfellet var det muligens en blå spraylakk som måtte til, ifølge Telemarksavisa, fjernet en B. Dersom man følger E134 til Kvitseid kommune i Telemark, kommer man etter hvert til Brunkeberg. Ja. Eller, det var før noen tok seg friheten til å omdøpe plassen. Nylig bestemte noen seg for å male over ben på skiltet, slik at det nå står Brunkeberg. Hvordan har de klart å komme på det? Hvordan har de kommet på det, tenker jeg? Er det mulig? Ja, det er bra at de må for det. Herverk. Ja, det noen Hva synes dere om dette er morsomt, sier en Hegna som bor der ved Statens Vegvesen. Vi anser dette som herverk. Ja. Vi gjør jo ikke det, det er selvfølgelig da, er det som skal det være. Det er gøy, men de kan jo ikke si det. Ja. Men flott sak i hvert fall. Det var vel det vi hadde i dagens lokalnyheter.